kista over der du har Aero så jeg tar vel ligger den nye armorset av og sånt noe. Det heter Padded Greaves, Padded Kirkus og Padded Helmet. Chica, no sale esto. Esto. Ya. Se muerda. Ay, ya sé, ¿qué? Ya. Hola, boxe, ahora como. Loft? Nei, det ganske høyt oppe. Du står her da, så var den nesten ved tretuppen. Altså ved den høyeste treet oppe. Du ser blå lys går ut ifra et objekt som flyr der da. Ja, det sikkert. Ja, topp. Jeg tenkte ikke å ta screenshot når du fikk sett screenshoten, altså. Du er redd at jeg er klar til å ta når det tog litt annet. Der! Det kommer! Jeg ser det ikke. Nå flyr over i bortover mot her. Ja, men jeg ser det ikke, så det er faktisk per person. Oi, jeg ser! Stikker av, full fart. Ja. Da har vi sett både Thor og Odin. Nå forsvant den. Hva? Herre. Gidde å ta med døgnet for å lage portalet på. Hvem har du her inn da? Skal jeg si noe vi trenger å ta med oss, og så... Ja, vent da. Jeg tror ikke dette får bort over det. 20 fanger. Har vi 20 fanger da? Ja. Ja da, vi har det. Du trenger da det som er en av Locksmith. Jeg har 3 av dem på meg. Så da har du 8? Ja. Ta da 8 cloudberries og så. Ok. Nei, prøv å ta
ta med 6 extra clarbers til meg, så ikke jeg kunne stekke dem bare. Men... Den? Ja, og så trenger du... Ja. Da må du ha 40 bloodbags. Ja. Og da... Det barley flower her i den... Dette har... over cloudbears. Da ta med deg alt av det, så ser vi hvor mye du bruker. Ja, alt. Eller vent. Barley flower, ja. Jeg tok barley, ja. Alt. Alt. Alt foreløpig. Nei, da må jeg ikke ta det på, da. Sånn. Ja. Her, så... Start bare å gi meg de 6 clubbers for meg. Ja. Så først så lager du Locksmith-paien i det kanalet. Etter det så lager du noen matt og blodbruk i kalt, og bare deler ut Hvis vi da spiser en blodpudding, pølse og en locksmith på igjen, da har vi mye liv. Åh, jeg glemte å ta med vann, 10 vann du putte over. Base 6. Ja, jeg har forresten vindmøllen. Ja, jeg så den. Har du barlet på deg fortsatt, eller har du lagt det fra deg? Jeg la fra meg. Det er greit. Sikkert kunne vi ha fylt dem opp, men jeg gidder ikke det. Har du glemt bort en stein her, eller er den ditt, ja? Nei, da er dette... Nei. Du sa du hadde trolllinje da, kanskje han hadde lagt den? Nei, den kom, men den startet ikke der, den startet okay. Ved honningen. Han var der? Ja. Jeg drev på lenge og løfte bakke og fikse for at det ikke skulle dette. Vi treper loksene mens vi her også, kanskje får litt ekstra kjøtt. Jeg skyter på den for å få bare igjen. Eller måtte pil og bu, kanskje? Ja, vi har drept dem, sånn da.
er litt sterkere nå. Tok en del skade for det. Å, du haker på. Jo. Ja, men jeg kunne flyttet. Så tar du ikke skade. Jeg flyttet å reagere, men det. Den maten du, eller? Nei, jeg hadde fortsatt mat. Ikke dette jeg egentlig tenkte vi skulle, men... greit å få fisse litt lockspit og sånt. Hvor da? Sterkere enn de andre. Fortsett meg, gud. Ja, skyter på en bare for å få fram, da. Det er rett til deg. Ja, jeg så det. Hva faen er det pingler, eller? Kom da. Da, så kan vi temme loppet. Ja. Det er bare Bambi som ikke kan temme her. Kjente deg jo artikkelen. Ja, jeg husker ikke akkurat den da. Jeg mangler litt liv. Hvor mye tar du nå? 36. Du er på de to siste her da, så går du og legger det fra deg. Å nei, det er litt sterkere enn de andre. Hva skal du si? Når han hopper, når han går i lufta, så går heller tilbake. Hvor mye skade gjør du da? Nei, vi parry, jeg parry han, og da gjør vi av begge... tror jeg hvor mye er det på denne våpen her. Da gjør vi dobbelt så mye skade på, når vi parry. Samtidig som du stod bak en, så du gjorde da 5 ganger så mye. Starte å lage en båt her. Er det bedre ferdighetning nå, eller? Ja. Vi skulle legge at du kan spåne i senga, da. Ja. Jeg husker ikke å ha spånen min.
ene takdelen er låst, jo. Vel? Hvorfor det? Nei, jeg hadde klei meg her, for jeg la meg sove igjen nå. Fire mit. Fikk vel en del hide også, da? Det var ikke så mye hide. Jeg kan ha andre siden, men du kan ha pop-up-bord, kan du ikke det? Jeg vet ikke det. Det er så langt den er ut. Større båt, da? Ja, dette den største båten jeg kan få. Jeg hadde lyst til å prøve å lage den samtidig. Tror du bare var de to båtene? Nei, det tre. Du har den her som er bruker jern, så har du den som bruker bronze, og den som du ikke bruker noe. Det er midt på vannet der som du ikke har vært i. Det irriterer deg? Ja. Thank you.
må jo få motvind hele veien nå. Jeg skal sjekke hvor fort denne båten går. Siden det går så sakte, så er det bare så liten sjanse at du kan bli angripet av Sea Serpent, så ha bowen din eventuelt klar, da. Ja. Jeg har fortsatt ikke sett noen sju dyr, jeg tror. Ja, det mener jeg. Mener du at du krasjer? Jo, da, for vi skal ha med oss båten, så du må stå og slå på den. Fikk du plukke opp alt? Der fikk jeg... Vent da! Ja, jeg har fått søte. Ja, du fikk alt? Ja... Kjekke. Jep, da har jeg alt. Er det ikke bare å ødelegge? Hæ? Kan du ikke bare ødelegge en sånn... Nei, faktisk ikke. Skulle ønske du var gående så lett.
Jeg så da Plainsen startet her borte. Jeg spiser så blodpudding og sånt for å bare få vakslyd. Ja, jeg har fortsatt loks og følelse fra før, jeg så. Jeg har ikke lyst til å bruke det opp sånn. Nei, det er brutt. Fint hit, så er det 225. Jeg har bygget bare så du er klar over det. Og en to-stjerners fulling, faktisk. Er du klar? Ja! Jeg prøver å ikke... Ja, løp inn i skaven, løp inn i skaven. Hva er det? To-stjerners fullingen er talen som bare faen, da. Det er ikke første gang jeg vet at det er sånn, den. Neida, men jeg har nesten ikke noe liv heller, og han gjør 17 skade på meg uten... eller mest jeg blokkerer. Jeg tenkte bare, hvis du får laget portalen, så er vi i hvert fall trygge at du har et sted å spåne. Han følger fortsatt etter meg. Finne en plass å bygge den, da. Ja. Bare å sette den høys, liksom. Jeg kan ikke sette den midt i skaven, da. Hva er det? Det er litt åpent her, skjønt. Da skal vi se her nede. Nå er jeg nede på planes. Det var ikke mye planes her, hvis dette her er... Det er det foreløpig, ja. Jeg har en stein her nede du kan sette den på, Jonas. Det er en grotte. Og sånn ut. Hva ser du? Jeg er jo ikke... Jeg er jo Black Forest. Ja, men du har jo grenseland, så den kommer der også. Ja, det er for fire blant å se sammen på. Ja. Ta det her. Ja, det er jo grønninger her, da. Ja, du var ikke nede ved meg, da. Jeg er jo rett til siden av deg. Ja. Du kommer jo løpende mot meg her. Du holder nok, da.
Jeg tenkte ikke på det jeg skulle ha med til workbench. Nei, jeg hadde tatt ut til workbench, ja. Jeg har drept mange av de der tullingene. Reise 4. Reise 4? Jeg må dumpe litt og parere. Stå på meg, du.